I dagens Live Lørdag V75 skal vi møte Dag Sveinung Dalen, som var både høyt og lavt før koronakrisen inntraff. Men hvordan ser hverdagen hans ut nå? Vi traff 29-åringen tidligere denne uken. I tillegg får vi oppdateringer fra flere andre aktive via Skype. Og så blir det fullt fokus både mot dagens V75 på Dannero og mot morgendagens multijackpot-omgang på Romme travbane. Riktig god påskeaften og velkommen til en time med sport og spill om hverandre. Og spillet kommer til å være litt ekstra i fokus når vi her i Live Lørdag V75 skal prate om Dannero i dag. Men ikke minst multijackpotten på Romme i morgen, hvor det akkurat nå ligger over 53 millioner ekstra i syverpotten. Og det er, ikke bare er det påskestian, men det blir jo noe ekstra ut av hele greien, i hvert fall for og som liker trav. Ja, det har vært mye fin travsport så langt i påsken, og mer kommer det til å bli. Og spillemessig så er det jo superinteressant, både i dag, men selvsagt også i morgen, da, som det er så mange døde millioner som ligger og skal fordeles for oss, som får 20 rette. Mye var det? 50 millioner? 53.190.573. Ekstra i syverpotten der i morgen. Men veldig spennende runde. Vi kommer til å gjøre det sånn igjennom dagen at vi skal prate først litt Dannero, som er V75 i dag. Etter hvert så skal vi også da prate og gå gjennom de 7 løpene på Romme i morgen. Påskeanette, hvordan ser den ut for din del? Ja, det er jo rolig. Rolig ben, men det går fint det. Det er koselig. Har du sett noe trav, du? Ja, jeg har sett litt, men det er mye jonglering med hjemmekontor og hatt jobb hver dag med unge. Og, ja. Hva er det vanlig? Er det koselig egentlig? Sitte mutters alene. Nei, altså, vi prøver jo å gå litt ut hver dag og finne på ting og sånn, men vi kommer jo ikke ut på morgenen. Hun er vant til å være ute på morgenen, ikke sant? Så det er annerledes. Men nå har hun holdt på ute på verandaen og med tau og gulerøtter og skulle lage felle til påskeharen og skulle fange han av alle påskeeggene. Ja, men det er kanskje ikke så bra sånn moralsk sett et eller annet gærent der, men jeg har latt det stå til siden hun holder seg der ute. Det som er koselig, det er dette med spill i påsken. Helt rett. Det er koselig. Vi har vært igjennom mange fine løp allerede så langt i påska. Vi har vært igjennom 2 V75-runder, Gjevle og Fargestad. Og ikke minst, vi spilte V65 Express, Solvalla og Åby på onsdag. Og vi kan ta en titt på det som var litt interessant med norske øyne sånn sett i ettertid. Da. Har Frode Hamre et forholdsvis hett derbyhopp i Pantani, tror du? Sånn som han vant på Åby onsdag som var? Ja, han vant på en 13-tid på en veldig fin måte. Det er en utrolig fin hest å se på Pantani, og han har utviklet seg veldig, så det er en veldig spennende hest for sesongen, det synes jeg absolutt. Her vant han hele enkelt. Åby og Solvalla kjørte om hverandre. Vi kom til 20 odds. Tenkte jeg det, ja. Og så kom vi til dette løpet, og jeg tror altså hele travsporten Norge ble varm langt inn i hjerterota når man så de siste 700 meterne til Ferrari BR, som her kommer først til tredje spor. Ja, imponerende at han fullførte på den måten han gjorde. Jeg tenkte at uff, dette blir tungt når de skal kjøre så fort, han skal liksom få den svingen i tredje spor, men mektig imponert over Ferrari BR, som du nevner. Det var utrolig gledelig og gøy å se. Tar seg forbi Søratsepus siste biten, og Perfect Spirit nærmer han seg jo veldig, og det var ikke så mye spart på han, så topprestasjon. Har du pratet noe med Midtfjellsdalen, Anette? Du kjenner jo litt til, du har jobbet der før også, har du pratet noe med de? Hva sier de i etterkant nå? Ja, de er jo overlykkelige, de er jo kjempeglade hele gjengen, og det skjønner jeg jo, han så jo kjempefin ut. Han har jo hatt litt helseproblemer, og de har jo jobbet hardt med det, så det er helt nydelig at han er tilbake. Det var hjertet, var det ikke det? Ja. Ja, stemmer det. Det er jo klart at det er betennelse på en hjerteklaff, var vel det, og det er klart det er sånne ting som er vanskelig å finne med en gang, helt sikkert, og derfor det tok også litt tid, så la oss håpe at de har fått bokt med det, for det er, han leverte, det var stas å se noe funket som er kule, så bra levert av, og han så klar, så det er godt gjort. Absolutt. Hvis du skulle matche Ferrari BR fremover nå, hvordan hadde du lagt opp løypa? Nei, det er jeg for dårlig på, så det fikser nok Midtfjell. Han kjenner på hesten også når han er i etterkant nå også, så vi gleder oss til å se den der han kommer ut, og han duger i alle sammenheng, det så vi nå. Midtfjells tidligere stjerne Steinlager har en topphoppe i Isle of Paris, som vi fikk se på Gjevle torsdag, var det?
Og hun kom via Vida spår. Hun var vel langt ute i stallkaféen rundt siste svingen med Goper, men allikevel så gjør hun litt av et oppløp. Ja, hun hadde jo en helt til venstre her. Hun hadde en tøff proposisjon, og så kjørte Goper sjanse. Unique Juni har jo vært å bli terda i Frankrike, leverer et nytt strålende løp. Men han sjansa innvendig for å prøve å komme seg ut før Unique Juni her, Bjørn Goop. Så han kjørte på sjans. Når han skjønte at han ikke fikk til det, så skjeit han i hele løpet. Tenkte neste løp, men en gang rundt siste sving så kjører han kun for å bli tredje, for han vet at hun ikke kan bli noe annet. Så hun leverte et mektig bra løp, og det som er med en løp er det, når hun funker sånn som nå, så er hun jo ekstremt god. Det ikke så mange åpne som slår henne når hun sånn som nå, så det gøy å se på henne om dagen. Nå fungerer hun travmessig utrolig bra, og da hun helt i topp. Absolutt. Og så var det Färjestad i går. Det var V75 fra Karlstad, hvor vi hadde mange norske hester på startstreken, og vi begynte dagen fantastisk med norske øyne og fikk se en Monté-debutant som så slik ut, Stian. Ja, Gaustad har jo sterke, gode hester, og på forhånd så må jeg si at jeg trodde at Komnesborg skulle bære rytteren veldig bra i Monté, og det gjorde han også. Solkongen er jo en utrolig god Monté-hest. Han leverer et nytt bra løp, men han møtte på hard kvist i Komnesborg, som var, han var steike god. Og han vinner sprettlett og veldig kontrollert, så imponert, veldig imponert over. Han slår alltid alt gode Monté-hester her. Ja. Det var Komnesborg, og så skal vi videre til en trøndereid hoppe i Vivicious Alley. Ja, som holdt unna og vant. Tredje innvendig er det på hoppa til Gunnarsen, hva heter hun igjen? Hun heter Forbury's Son. Ja, stemmer. Vivacious Alley, en hest med voldsomt skyvi. Om hun er psykisk på topp ut hele sesongen, så kommer hun til å tjene masse. Hun er eksplosiv, hun er travteknisk et fenomen, og litt sånn på stridsmoralen hennes, men hun vant veldig lett, så en herlig hopp å se på i banen, og travmessig så er hun jo helt rå, så hvis hun har stridsmoralen på topp utover sesongen, så kommer hun til å vinne mange løp. Gratulasjoner til Kolbjørn Selmer og kretsen rundt Vivicious Alley. Og så var det et meget fint løp i V75-7 i går. Prins Carl Philips jubileumspokal, tror jeg er det fulle og rette navnet. Ja. Gode norske hester var også på startstreken. De sitter her i den siste svingen i det som er tredje innvendig, Max Brady, annen utvendig, Noble Superb, og tredje utvendig, Patent Leather. Ja, de norske hestene, Patent Leather, leverer et strålende oppløp. Noble Superb, normalt en hest som trenger løp. Jeg må si, jeg hadde ikke noe sånn voldsom tro på han i går, men han synes jeg gjorde et bra løp. Kommer i mål på en 11-tid, og Max Brady, da tredje innvendig, bom fast. Det er, jeg har sagt det mange ganger før, jeg har tatt feil av denne hesten. Han er en av de beste hestene vi har i landet. Han virker fulltanka på en 11-tid årsdebut. Han er steingod, vi vet hvor bra han er fra start, så Max Brady så helt rå ut. Vinneren her ble jeg også imponert over, han har forbedret seg veldig mye. Er det noe for de største løpet i år, tror du? Mistle Hill? Nei, det trodde jeg aldri jeg skulle si, men den ble imponert over den i går. Nei, jeg skal se den flere ganger først, ja. for jeg tror det. Men Max Brady ble jeg mektig imponert av. Han så helt rå ut. Patent Leather er jo en hest som det er lett å like, og han er jo også utrolig god. Han gjorde et nytt toppløp i går, så solide innsatser. Har du spilt inn noen kroner i disse påskerundene, du, Anette? Nei, det har ikke gått så bra. Nei, men det er nye muligheter i dag, ja, og i morgen, som vi har sagt. Så jeg legger ut på lag her fra mitt lag, og riktig. Fra Live Lørdag-laget, så har jeg både suttet fra meg, og programleders påskeegg, ja, påskeegg. Og Stian har også et lag her. Så du er faktisk utsolgt. Jeg er utsolgt? Du er utsolgt, folk laget kan trua på deg. Laget ditt. Ja, det er bra. Har det blitt påskeegg på dere i dag? Nei. Men jeg ga til datteren min, da. Ja, meget bra. Så vi begynner å prate litt, Dan Roa. Begynner der, og så legger vi fokuset mot rommet etter hvert. Og som vi så innledningsvis, så skal vi også gjennom litt reportasje vi skal besøke. Dag Sveinung Dahl, Trav Norge, skal oppdatere litt ellers. Men jeg har lyst til å begynne med en ting, for det er jo sånn når vi spiller sammen med Norge og Sverige, så slås omsetningen og spillet sammen på morgenkvisten den dagen vi spiller. Vi tok og
tejpa, som du vel heter på fagspråket, uten at jeg skal dra meg ut på det, ranken både til Sverige og Norge rundt klokka 3 i går. Jeg finner ikke noen sånne voldsomme forskjeller, men vi kan jo se på det her, Stian. Dette er da løp for løp med Sverige sine 5 mest spilte hester i den øverste kolonna. Og andre avdeling er jo god skille. Der er det god skille, og Rikstoto og Norge under. Der er jo denne GG Oido favoritt i V75-2 i Sverige på 33% i går, mens vi har en klar favoritt i en vårbusan. Hva tenker du om de forskjellene du ser som det første øyekast? Nei, det er jo den svenske ranken som bestemmer. Det er det. Så, men vårbusan hadde veldig, i hvert fall i går, da. Veldig mye spill på seg i V75-2 kontra i Sverige. Mm. Ellers så kan vi jo se at Ring of Fire, hest nummer 2 i V75-5, var en 66% midt på dagen i går norsk omsetning, mens den var en litt mindre, ganske klar mindre favoritt i V75-5. Det er en utrolig spennende hest i dag, Ring of Fire, som vant på imponerende måte i fjor, men var veldig entømt så tidlig i karrieren, kom ut på et entomspitt og ser man på løpet, så Ulf Olsson, han satt jo på innerstangen liksom med 100 meter igjen til start, så hvis det er en hest som de har liksom fått helt fresh og fin og den fungerer travmessig 100, veldig synd at hun kommer så sent ut at vi ikke får se varming, ja. Liksom en hel og full varming på den før V75-innlevering, for det er en hest der. Nei, som i Arco-programmet. Det kommer til å bli en case da, å holde orden på det. Ring of Fire ikke startet siden juli i fjor. Og det er klart, det er jo en grunn til det. Og jeg tror grunnen er at det er slite helsemessig med hesten. Men du skal vise oss et klipp hvor du, etter hvert hvor hun viser oss kapasitet. Innsatsfordelingen per nå kan vi se på når det er slått sammen, og det er omsatt for straks 20 millioner. Og her ser vi hvordan det ser ut totalt sett. Ja, vi har en ekstremt stor favoritt i Ulvsåsen, hest nummer 1 i V75-4. Strykningene har vi markert med rødt. Vi har jo fått inn en litt sen strykning i fjerde avdeling på 3 Halstad-Molly. Fjerde avdeling på andre valget Halstad-Molly, ja. Så Ulvsåsen er den store, store favoritten. Hvis ikke, så er det en krevende omgang resten. Vi ser det er gjenspilt, og det er den skal ikke være for kjekke nesa i dag. Det er mange fallgruver her, og det kommer til å betale ut bra, så vi håper at vi treffer rett på det. Det er en ganske vanskelig runde der, for det var utgangspunktet ikke tiltenkt som en V75 runde med de proposisjonene. Klosterskogen dessverre måtte avlyse som kjent, og det gjør at det er, jeg synes den runden her er veldig vrient. Ja, det er vrient. Det er det, men utfordringen, det må vi prøve. Det tåler vi. Ja, men det er bra. Fagbladene har i hvert fall gjort sin jobb, og vi kan se litt på hvordan det ser ut. Begynner med norske trav og galopp nytt som benker Stone Caves Superb. Dette her er til dette var til Gjevle, da. Ja. Nei, men da tar vi heller en annen og kan se på hva travrunden har. Mikke Nybring først da, med Bear Victory som banker i V75-4 og Sorbet i morgen. Det er til morgen. Nå flyter det godt på. Har vi noe for dagen? Travrunden, skal vi teste den? Se her, her drar vi vel tjenester på hester som starter i morgen. Har vi noe annet da? Nei, da har vi faktisk litt faksimiler til morgen da. Det er veldig bra. Da plukker vi opp det senere. Vet du hvem som har jobbet med quiz denne uka? Nei, vi tar påskeferie vel? Neida, han har faktisk ikke fått fram en meget solid quiz. Vi kan spisse ørene og få med oss denne lørdagens quiz med Hvitt. I dag skal vi til et V75-løp under påsketravet på Klosterskogen for noen år siden, og vi vil ha navnet på hesten som vant dette oppgjøret, en seier som var verdt 150 000 kroner. Vet du det, sender du svaret og ditt fulle navn på SMS til 1933, start meldingen med kodeordet RD. RD til 1933 er altså måten å svare på. RD, kodeordet der, og så svarer man navnet på hesten som man tror vant nettopp dette løpet vi fikk se. Har du anelse på hvem det kan være, Anette? Nei. Ikke? Du, ja.
Jeg vet hvem det er. Ja. Hva kan man vinne, Anette? Man kan vinne den her lua. Badehetta? Badehetta? Nei, det kul det. Litt sånn gangster-style, det ikke det? Ja, og det går an å bruke lua noen uker til, gjør det ikke det? Ja, ja, altså hvis du hjemme i Nord-Norge, så kan du bruke den hele året. Hvor kaldt det der nå? Nei, det så mye snø, og ja, det snørekorder, og helt... Helt, jeg så glad jeg flyttet, hvis det lov å si det. Ja, det bra. Nå skal vi begynne på en gjennomgang til V75-spillet Danero, som altså omhandler dagen i dag. Vi har vel banebildene her. Har du noen historier fra Danero, Stian? Nei, jeg har vært på... Det en bane av de svenske, få svenske banene jeg ikke har vært på. Det ligger ganske langt nord, nord for Sundsvall, litt sør for... Hudiksvall, kan det stemme? Du, jeg vet søren ikke. Men det langt nord. Et langt oppi der. Nei, men bra. Vi kommer til å gå gjennom igjen forenklet en kortere versjon. Dette det viktigste å notere seg til omgangen, så får man masse kryddering til det fra vår svenske kompanjong ATG Live utover i sendingen. Og i V75-1, Stian, hva føler du det viktigste å notere ned her? Nei, det jo pausehester som jeg veldig spent på. En av de en hest vi kjenner veldig godt, det Syos, som jeg synes motstandsmessig har et veldig billig løp på papiret. Her så blir hesten fjerde, Amazing Case, Melby Frodo. Vi kjenner jo de hestene. Erik Høytomt kusket han i hans siste start. Så jeg innbiller meg at Syos en veldig god hest i løpet. Jeg veldig spent på å se han varmingsmessig. Og vi får jo se han varme før innlevering, selvsagt. Daniel Weierstein har veldig bra gang på hestene sine, og at i lang tid, nå kommer hesten fra Geir Mikkelsen, som Han var en tur innom Frode Hamre, var han ikke det? Jo, det mye mulig. Jeg tror han var en liten tur innom der. Ok. Men det i hvert fall en... Det nok ikke så lett å forbedre den så mye, men jeg tror kanskje ikke han bør forbedres så veldig heller. Jeg innbiller meg at han takler distansen veldig bra. Og jeg tror det en stor fordel med pisk. Mm. Så synes, jeg trodde han skulle blitt litt mindre spilt faktisk, 14%. Det vel rundt der det bør ligge. Så jeg føler det det gode spillet i noe som et vidåpent løp. Amor Amor favoritt, leverte et helt ok løp sist. Men jeg føler liksom Syos henter 20 på den 3000 meter, så jevne hester som vi har i innledningsløpet. Det mye tilfeldigheter, så jeg anbefaler å gardere, men min utgang, 9-7. Mm. Du noe å legge til, Anette? Nei, jeg skal også ha med nummer 2, Emilia K., som skulle gå barbeint rundt om, som hun gjorde nest sist når hun vant. Ja, bra. Jeg kommer til å varsle for 14. Optimum Terminator, som vel satt noe fast mot gode hester tidligere av den der. Vært ute mot mye bra hester. Fikk det alt for tøft sist, og datt helt ut av stilen. 9-7 i hvert fall løftes fram som et fjerdevalg akkurat nå. V75-2, her 4 GG. Oido, favoritt. Det riktig å si det, ikke det? Oido. Jo. Jo. Sval Ivar som far, når man prater kaldblodstammer. Har du kontroll på hva hans beste avkom heter? Nei. Månprinsen har. Månprinsen, selvfølgelig. Mm. Mm. Den vinner det her, da? Ja, det kan det være. Jeg synes hesten var travmessig bedre sist enn det han har vært tidligere. Thomas Pettersson, jeg prøvde å spille han i avslutningsløpet mot Minnestads El Paso på Gjevlo om torsdag. Det gikk ikke. Det var 115.000 for 7 da med Alexis Cubano. Men... Så jeg får prøve litt igjen. Jeg ble litt imponert over den sist, at han tok ned Buskablygg siste biten mot mål. Det vel Slottsbiler som kommer å være 50 i dette løpet. Så GG Oido, det en riktig favoritt i løpet. Jeg synes dog en Vårbus, han har et ganske fint løp på papiret. 11 ST CC-faksen varmet veldig fint og hoppet med en gang sist. Så jeg tror jeg skal stå på de tre i V75. Da kanskje litt lite spill på STCC-faksen, som står med litt bokstaver i raden nå. Da blir han plutselig ikke spilt, men han var jo steingående. Han vant på
Romifjord høst god løpe føre der også. Så 1-4-11, jeg prøver å stå på det i andre avdeling. Mm. Hvordan har du lest på her, Annette? Nei, jeg skal nummer 4, Oido, på med. Ja, har jo veldig gjort en veldig bra rad, men møter tøffere motstand. Vidar Jokerud sier for øvrig at dagens outsider er Hibovalle. Nummer 12 er det, ja. Mm. Er det en hest som eventuelt må gå inn på noen systemer på lag, eller? Det må den. Ja, det kanskje. Det må vi prøve, ja. Ja, bra. Det var andre avdeling. Busan, Oido, Faxen. Når vi skal se på Mr. Marvelous og Co. i V75-3. Han er favoritt nå sammen med Ulf Olsson. Jeg føler at dette er en runde kuskene kommer til å bli mye betrodd. Har du noen tanker rundt det? Ja, man spiller jo litt i blinde for oss. Dette er jo en favoritt som er årsdebutant da, fra stallen til Reijo Liljendal. Fine stammer på hesten hans. Redikas, bankredit vinner hopp og en god hest har det vist seg å være, men han har liksom ikke det er ingen sånn skjøntraver, og han har ikke imponert kolossalt Mr. Marvelous så, men plutselig så kommer han ut etter så lang pause og så ser han annerledes ut, og så har han et fint spor og en god kusk, og så er det en vinner så, og dømme han ut, det skal jeg absolutt ikke gjøre, men jeg er litt sånn tvilende til Mr. Marvelous, som dog er en vinnerkandidat. Vant jo tross alt på 15,5 i det løpet vi så. Så har vi Robert Berg da. Han vinner litt løpet om dagen. Helt ekstremt god stallform. Og nå har han et fint spor med Digital Dominance. De to mars-løpet. Ja. Jeg har ikke blitt voldsomt imponert, men det er nok motstandsmessig helt riktig for Digital Dominant, som er en helt klart en het vinnerkandidat i et ganske billig løp. Nummer 14, Let's Go Ernie, spilte jeg litt med Vesterålen sist, Bergsønn, og da synes jeg hesten gikk bra. Det var jo nettopp Berg som vant med Paillet, den dødsdømte favoritten som vant lett til slutt. Vi ser at Let's Go Ernie tråkler seg løs her, spurte bra og blir nummer to. Så det er en hest i form, synes den er spillmessig interessant i dette løpet. Så det er vel helt kanskje litt mer spill på Berg og Vesterålen for meg, kontra favoritten Mr. Marvelous. Så 14-6-1 er vel min rank i løpet. Bak de tre nevnte så er det et lass av vinnerkandidater som kan bli ropt opp om de får de riktige løpene underveis. For som jeg var inne på, du sa det du også, det var ikke tilment at dette skulle være en V75-runde, så det er veldig mye jevne hester og posisjonene underveis etter at feltet har satt seg ned startsiden. Det kommer til å avgjøre veldig mye i dag, så det blir litt tilfeldig vinner i noen løp, så det er greit å få plukket med seg. Har du letet frem en klink vinner til oss i det som kan være et åpent løp? Nei, det var veldig mye det Stian har sagt, så han tok alle poengene mine her. Nei, jeg skulle spurt deg først. Ja. Ja, du får rope ut og avbryte meg. Ja. Nei, men vi tar rygg på Halmstedt da, når det gjelder V75-3. Vi skal prate på V75-4 om litt, folkens. Men aller først så skal vi nå besøke en kar som vi kjenner som en av de mest travle i hele landet. Han reiser land og strand for å kjøre travløp. Nå har han fått en helt annen hverdag etter alt rundt koronakrisen. Det er litt roligere dager for landets vanligvis travleste kusk, Dag Sveinung Dahl. Han pleier å kjøre flest løp av alle i Norge, men så ble det også for ham roligere tider. Man fikk jo nesten en mild form for abstinenser når man egentlig er vant til at det skjer noe hele tiden, og så plutselig så skulle man ingen steder når man eller man skulle ikke noe sted å konkurrere, og det er klart at det var en veldig verkelig følelse. Men selv om det har vært stopp i løpskjøringen, har ikke Dalen tvinnet tommeltotter. Når jeg har sett veldig mørkt på det, så har det hjulpet å reise rundt og kjøre hest for folk. Og jeg må si jeg er imponert over folk i travmiljøet, hvordan de har taklet det. For mange så er det jo ved alvor til de grader. Nå har han hatt bedre tid hjemme på gården i Tyristrand. Nei, jeg har hatt det siden 2016, men jeg har ikke bodd der mer enn i snart 1,5 år. Og når det kommer til treningsforhold, så har vi ganske mange skogsbilveier som strekker seg ganske mange mil. Og,
Og en rettstrekke, bare en 100 meter luftlinje på nedsiden her, som Ringerike og Hole Traseselskap drifter. Og nærmiljøet er veldig glad i hest, og derfor skal vi også gå sammen og lage en løype her på nedre del av eiendommen. Så er det litt sånn tilbake til start også, for du har gått også med dine barnsben nettopp i området her. Fortell om det. Ja, en del av oppveksten min, så bodde jeg jo hos Jon Stillerud, som er ikke lang i veien å gå herfra. Og det som er litt rart med gården her, er at jeg pleide å hjelpe en eldre dame med å flytte plenen her når jeg var yngre, og plutselig så lå gården ute for salg. Og her står vi, så det er utrolig stort å kunne stå her i dag. Og nå har jeg jo fått noe hest på egen stall og fått gjort ferdig den. Og jeg må jo si at det å kunne leie en hest på egen gård, det var en utrolig stor opplevelse for meg. For fra å kun være catchdriver skal Dalen fremover ha et fåtall hester i trening. Når først denne krisen hadde inntreffet, da, og jeg drev på å jobbe her og begynte å bli ferdig med diverse prosjekter, så fikk jeg jo da en henvendelse på om jeg ikke kunne ta inn to hester fra en tidligere hesteier. Fortell litt om de hestene som du har fått inn her. Nei, nå er det ID Glamour og Rio Division. Og så er jeg med på en hest som heter Holy Mary, som står oppe hos naboen min. Og så kommer det en hest til nå om ikke så alt for lenge, så da vil det jo si at jeg har fire hester som jeg på en måte har ansvaret for, da, treneransvaret for. Og jeg føler vel at det er på rundt det nivået jeg kommer til å ligge, når vi begynner igjen for fullt. Og Dalen er klar på at han ønsker å kjøre like mye travløp som før den ufrivillige pausen. 1822 travløp kjørte han i 2019, til sammenligning hele 263 flere enn landsjampion Eirik Høytomt. 29 år gamle Dalen tror det blir en litt underlig følelse når travløpene omsider kommer i gang igjen. Nei, det blir jo ikke en helt spesiell følelse det, altså. Nå kjører jeg jo heldigvis mye hest til vanlig og reiser rundt, men akkurat det med løpsbiten, du er nok inne på noe. Det kommer til å bli litt spesielt å få nummerskilt på hesten og faktisk gå ut og konkurrere igjen. Men jeg satser på at vi kommer fort inn i den da. Ja, han er vant til å ha x antall timer i bil, tog og fly. Nå har han virkelig, han er jo ikke arbeidssky den gutten her, nå har han jobbet hjemme på sin egen gård og fått i gang stallen, og så kommer til å ha noen hester på ved siden av å kjøre så mange løp som han gjør. Han står på. Ja, han står på, så det er bra at de også vil trene hest, så det er helt topp. Det har vært en av dine, kallet litt fanesaker, har jeg inntrykk av. Både når jeg vokste opp, så på deg som et forbilde på TV, så var du alltid det her. Han er ikke tull. Så var du alltid på dette her, at det viktigste er dette med hesten og trene. Så kommer kuskingen i andre hånd. Ja, jeg mener det at den yngre generasjonen bør satse på det, og få tak i kunder også. Travet trenger jo kunder. De trenger definitivt spillere, som vi har pratet masse om, og de trenger selvfølgelig også hesteeiere til å kjøpe hestene til oppdretterne. Og jo flere det er til å trene hest, jo flere hester trenger vi, og da trenger vi også flere oppdretter, og så ruller denne ballen og blir stor. Ikke sant? Hva fine forhold han hadde, Annette? Ja, det så kjempefint ut der. Så skjønner at de trives. Ja, skulle ligge på rundt 4-5 hester, fortsatt kjøre like mange løp som han har gjort. Godeste Dag Sveinung Dalen. Vi var kommet fram til V75-4. Dette er et kaldblodsløp hvor favoritten, den store denne runden, heter Ulvsåsen. Åsajerven er far. Tre starter er gjort. Tre seire har det blitt. Hva ser du av talent i den her, Hanstvedt? Nei, det er... Hesten har vært bra, den. Litt sånn uslipt aksjonsmessig enda. Så det, jeg tenkte når jeg så at han skulle bli sånn kjempestor favoritt, så tenkte jeg at denne må spilles imot. Men så jeg sitter og prøvde å finne motbud, og det klarer jeg ikke. Så jeg tror rett og slett at han vinner Ulvsåsen, for jeg tror han... sitter i tet, og over en sprint så kan jeg liksom ikke se at 20-metershestene skal hente han, og jeg tror han er en del bedre enn strekhestene, så det blir bankeren i omgangen. Mm. Var han litt lik sin far også? Åsa Jerven? Ja. Etter han? Har du finnet noen motobjekter han etter?
Nej, eller jag hade kläckt Tore, men han är ströken nu, ser jag. Han är ströken, ja. Så, men 78% är mer det. Det, så han kunde gjort 3 starter. Ja. Så jag vill gå emot. Den debuterar också på 1640 meter, så jag vet inte. Mm. Nej, jag må gå emot. Andrine Eide ser på Twitter att hon har trua på nummer 12, Engsodin. Engsodin har varit bra, en viss kapacitet har också Tjomslands Paulas prins, jag är enig. Engsodin är nog kästen mot honom. Där. Ja. Han ser väldigt bra ut då, Ulfsåsen. Vi må lägga till det. Nu har vi framme vid V75. 5 mye spill här på en häst vi pratade lite om i stad. Ring of Fire. Vem hade låta? Någon? Johnny Cash. Johnny Cash. Oj, oj, oj. Ska vi ta refrängen? Nej. Men Ring of Fire. Ring of Fire. Du synger ju Johnny Cash, men du driver ju med disse svensktoppene hela tiden. Är det det eneste du hör på? Nej, det är det ikke. Men mye? Sånn uten noe svensktopper blir det. Så blir det en del Kygo, og så blir det litt sånn. Han bor så nært grensa, så han får sikkert inn svensktopper. Sånn, litt sånn värmlänning, der er det veldig populært. Men... Der er det dansebandstemning, altså. Ja, det er ikke tull. Når man kommer til Århengstraktene, det må høre på høytaleranlegget på Årheng, det da. Neida, jeg skal innrømme at jeg hører litt på Ring of Fire, da. Det er 75 hest som ikke har startet på lenge siden du var inne om. Ja, det er helt korrekt. Jeg er usikker på Ring of Fire, for det er definitivt en hest som kan mye. Men det er en grunn til hun har 4 år og har startet kun 4 løp. Vi ser at hun er veldig entømt til slutt i seiersløpet 25. juni. Hun debuterte med et entomsbitt. Sporet er selvsagt det beste hun kunne fått, men dette er en favoritt jeg må gardere. Og kanskje er det hesten vi kapper også etter varming, kanskje er det hesten vi spiller etter varming. Det er helt umulig å si, men jeg er spent på funksjonen på henne. Jeg er også veldig spent på nummer 3, Global World News, som debuterer for Robert Berg. Ikke noe sånn der super opp, men samtidig når man ser de andre hestene hans nå om dagen, så alle går jo utrolig bra, så det kan fort vekk være vinneren. Nummer 8, Globe du Châtelet. Richard Skoglund, en hest i form som er kraftig kuskeforsterket og jevnt over har gått veldig gode løp. Det er en tidlig hest, så kanskje jeg skal prøve frekt å stå på 3-8 og droppe favoritten Ring of Fire, men da kan du sitte med skjegget i postkassa også. Klart mest... Hæ? Ja, det har du gjort før. Jo, men man blir vant til det når man spiller. Det gjør alle, så det må man tåle. Og noen tøffe valg må man prøve å ta. Altså. Så 3-8 sidestiller de. 10, Bastian Boom er en ganske bra est i løpet som skal regnes tidlig. Jeg er spent på Global World News. Hest nummer 3 løfter vi opp og frem. Hva med Sommerset sine bonger? Som sagt ska gå djupare här. Jag går bland annat på nummer 11 Google Sisu som ska debutera för Jessica Seedback. Så då vi skrev på sociala medier att det är en trend, det är jättebra. Så en ny regi har varit på ny plats. Nej, inne de två seirarna i fjol sommar, det är inte dålig häst, det är en spännande häst i løpet på Jessica Seedback. Hun er ikke så verst, ikke den beste min favorittkusk, men kanskje perfekt for henne å få spor 11, 9 og 12 av strøket. Får hun rygger å gå i siste 7-800, så kan det være spennende. Hest nummer 11, hvor mye har den spilt? 2%. 2%, ja. Nest siste valg per nå. Ok, hvor langt har vi kommet? 6. avdeling. Nok en gang et kaldblåsløp. 5 Elsas Fax er gjort til favoritt. Du kan begynne, Anette. Ja, jeg skal ha med nummer 4 Myrsjø Stalo. Den hadde pause, og den bruker å gå bra etter pause. Så har den fått Ulf Olsson i vogna. Og så skal jeg ha nummer 13, Nordland Scott, som har fordel av distansen. Og han er jo veldig god hest i dette feltet her. Og nummer 12, Tangen Lilja. Det gikk ikke så bra i Årstebyen, men nå har han fått et løp i kroppen og sånne ting. På Facebook melder jo for øvrig han Vidar Jokerud, den her nummer 8, backgubben som benker. Ja, en hest som vant 5 av 12 løp i fjor, var meget bra også. Hva kalte du den?
Bakkegubben. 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 Jeg skal være litt internasjonal slang på det. Ja, det internasjonal omgang, helt riktig. Mysjø Stalo, inne nesten på krona her i forhold til å bikke tillegget. Jan, det noe vi må ta på alvor? Ja, det det. Leverte jo noen pangløp i fjor sommer, og med Ulf Olsson er klart det en spennende hest i løpet. Og Svalle Ivar som morfar. Helt riktig. Faren snygg. Ja, Røste. Røste, Stig Arle Røste. Et spennende løp. Jeg føler at et av omgangens beste spill er 13 Nordlandskott, som jeg ble mektig imponert over i V75-runden vi spilte til mot Bergsåker sist. Da synes jeg han var rett og slett knallgod. Jeg ventet på han skulle stoppe. Det ble en veldig tøff innledning, og han brukte noe voldsomt, så hesten har aldri vært bedre enn det han nå. Som han nettopp sier, så tåler han distansen, vunnet over denne distansen flere ganger. Fra dobbelt tillegg så må han naturlig nok ha litt klaff. Må i hvert fall ikke ha noe uflaks underveis. Har han litt flaks med løpet underveis, så tror jeg det vinneren av løpet. Jeg har i hvert fall veldig god tro på han. Formen som nevnt strålende. Så Tre Rapodina vant løpet sist, som bakkegubben gikk storveis i, så hesten som Vidar Jokerud hadde tro på som banker kan absolutt bli ropt opp. Vi ser Bjørn Karlsson bli fjerde, det Rapodina som vinner. Linda Kavat også med i dette løpet blir vel sjette. Så jeg ranker helt klart 13 Nordlandskott i topp og tror det en hest med en veldig bra mulighet. 5 Elsås Fax, 26 vinner sist. Det helt klart en hest som kan vinne løpet, men det en favoritt jeg må prøve å få vekk. Så for de litt mindre, jeg skal ha noen par flate bonger ved siden av et system, og da skal jeg banke 13 Nordlandskott i tillegg til Ulvsåsen i fjerde avdeling, så vidåpent løp. Er det banker man får for de som kjøper på lag på laget? Fra Leibold, ja, jeg tenkte jeg skulle prøve det. Nordlandskott et fjerde. Alene der, for begynner man å gardere. Mysjø Stalo har vi nevnt. En Jervs og Aron står fint til med Kylinblom i spor 1. Så det nei, Nordlandskott. Jeg må prøve det. Du, vi skal prate finalen her, men vi har fått inn en melding på Twitter. Jeg tar den kort her, Anette. Simen Gjelstad. Hvordan tror dere Syos blir kjørt første gang etter pause? Er den i form, bør den jo ta disse svenskene skikkelig på senga, spør han. Ja, vi var inne på det, og han blir jo kjørt til slutt forhåpentligvis. Det 3 kilometer, og da det greit å ha han på lett til slutt. Og hvis Syos har en liten polett til slutt, så jeg, som jeg var inne på i sted, har jeg god tro på at han runder de til slutt, for det ikke noe skremmende motstand på noe som helst måte i første avdeling, og som jeg var inne på, så var det Amazing Case som vant løpet, og Melby Frodo ble to. Det jo liksom helt andre hester enn Amor Amor og hesten han møter i første avdeling. Det blir det norske draget da, kan vi si det sånn. Ja. Det kanskje den hesten med mest norsk. Ja, kjennskap til også hele runden. Finalen, en Cinco Jet. Han står i innerspor nå, meget god i årsdebuten. Noen tanker rundt sporet? Han blir overflydd. Så det gjør det sjans. Vi kan jo se på løpet sist. Jeg ble jeg følte med den hesten ganske godt, for når Alberto Toniatti, oppdretteren, som også eier hesten enda, han prøvde å selge hesten. Så jeg følte med de løpet av prøvde du å kjøpe den? Nei, jeg synes ikke han var noe sånn voldsomt, men jeg ble imponert over den sist. Det det beste løpet han har gått. Så, men han må ha litt flaks fra innersporet på en sprint. Og så ser vi jo at Kai Videll sitter på lynraske nummer 6 Final Dream. Køvra så far Robert Berg gikk akkurat ved dørene. Så det kommer til å bli voldsomt pes på dette løpet. Jeg litt inne på at 2 Empire Garbo kan komme fint til fra spor 9. Også den veldig raske bena sitter lederygg i løpet sist etter pause og så ordentlig fin ut. Fordel av sprint innbilliget med Empire Garbo, som jeg synes er spillmessig også interessant. Så 9 Empire Garbo skal regnes tidlig. Hvis 6 Final Dream overflyr Køvra så far og kommer seg til tet, så den vinner aktuell. Så 9 foran 6, deretter 1 og 2.
9 er aktuell. Det er enig. Hva med deg, Annette? Jeg skal ha nummer 2, Kövras So Far. Den står spennende still på 1640 meter, som han sa, og Robert Berg dundrer vel til tet. Nummer 6, Final Dream, den har jo hatt pause, men den skulle komme ut i bike og skoløs på direkten. Så da har de kanskje trua. Den spinner jo de første meterne ut nesten. Han er rask, og han Karvidel, han har jo stort sett en taktikk, synes jeg da. Det er fremover. Og det er jo greit på en sprint. Ja, absolutt. Vi kan oppsummere Dannero litt etterpå. Nå skal vi snart prate litt rommet, men vi skal få litt svensk hjelp også. Unikt til våre norske seere, så får vi faktisk litt vurderinger fra våre kollegaer i ATG. Vi säger glad påsk och tar sikte mot Dannero denna påskafton. V75 väntar där och vi ska försöka guida er på väg mot 7-1. Peter Dannero och förutsättningarna, vad säger du? Ja, det är ju en bana vi inte spelar V75 på så ofta. Men den har ett långt upplopp, det är faktiskt hela 200 meter. Så det är ett av de längre upploppen i Sverige, så det är kul. Någon spik och några drag kommer till er. Sandra, i den första avdelningen, nummer 11, Soltan. Vilken kategori hamnar den här hästen? Ja, men det är en tänkbar spik. Han är inte favorit, men det är ett hemmahopp. Och tränaren Elisabeth Lundholm, jag tror hon verkligen har ställt i ordning den här hästen till den här starten. Han har gjort 2 starter i år och det har strulat. Första starten så fastnade han i hjulen med konkurrent och galopperade. Gången efter snävt spår galopp. Den är klart mycket bättre än raden och han gillar den långa distansen. Har ju en hel del galopper, men... Också väldigt segervan. Ja, väldigt. Han har vunnit 10 lopp på 25 starter. Så att han är bra. Jag tycker att det är klart bästa hästen i loppet. Och nu när han inte ens är favorit, då är det bra procent till att spika. Tänkbar spik alltså från Sandra över till Peter med tredje avdelningens 6 Digital Dominance. Här är väl en spik? Ja, det tycker jag. Ja. Jag pratade med Robert Berg innan startlistorna blev klara, alltså innan han fått sitt spår. Och då sa han, bara han inte får spår 4 eller 5 så ser det jättebra ut. Han fick spår 6. Det är ju bästa tänkbara, tänker jag. Och han ska dessutom lättas lite grann i balansen. Jag tror att han får en bra start, att han håller sig i trav och han kommer före ett Mr. Marvelous från början. Och då är det en jättebra segerchans för den. Är det rent av så att springspåret kan leda till ledning? Ja, jag tror det. Han kanske inte sitter i ledningen efter 5 meter, men däremot så har han en så bra häst så att han kan köra ordentligt för att överta ledningen och då tror jag att de ger sig de andra. Mm. I den andra avdelningen så gör kallbloden upp. Vad är mest intressant här? Ja, men vi har en stor favorit i nummer 4, GG Oido, som har gjort allting rätt. Han har jättefin inställning och han går över alla distanser. Men det är också en proposition som är fördelaktigt för ston. Och på första volten ensam så står ju ett Vårbusan. Och när hon har gått i ledningen, det har gjort vid 4 tillfällen, då har hon vunnit alla 4 lopp. Jag tror att de där 20 meterna som hon har till godo, de kan räcka hela vägen. Jag tycker att det är superintressant. Spännande. Ensam på start, Vårbusan nummer 1, alltså i den andra avdelningen. Vi ska till den sista avdelningen nu och syna nummer 9, Empire Garbo, lite närmare. Kanske är det så att det är ett lämpligt smygläge här, eller? Ja, det är verkligen det. Alltså, det är kort distans och bakspår. Det är ju egentligen inte jättebra när det är så. Men det ser ut att bli tempo ifrån början och kanske tempo hela första varvet förhoppningsvis. Då tror jag att Empire Garbo med sitt lopp i kroppen kommer vara riktigt farligt till slut. Han är spurtstark och favoriten där, Cinco Jet, han är ju inte startsnabb. Han kan till och med galoppera bakom bilen. Så jag tror han hamnar i positionsbekymmer direkt. Och då är det ju läge för någon annan att vinna. Och min känsla är att Empire Garbo är den som tar hem det istället. Fart på tillställningen? Det behövs ju, så är det ju. Men då är han riktigt bra till slut, Empire Garbo. Härligt, ett par spikalternativ och några intressanta drag till er denna påskafton. Dannero, V75 är det som gäller. Vi säger stort lycka till. Tusen tack för det. Vi får också lite värderingar från svenska kollegor när det är prat om rumomgången. Det tar vi efter att vi har snackat lite om det här och vi fick ju se lite faksimiler i sted som kunde varit till Dannero, men det var till rummet. Ska vi ta dem nu? Passar bättre där. Du styrer kasse. Jeg får lov til å være sjef. Her begynner vi med TG1 som var til påstånd. Den her kan vi kaste. Hiv den så langt bort vi bare klarer. Så tar vi heller den her. Mikke Nybrink, han jobber hos Kanal 75 og driver med TV12-sendingene deres. I tillegg til Aftonbladet, han tror 10 Bear Victor vinner V75-4 og 5 Sorbet vinner V75-6. Låser femte avdeling på hestene 3 og 4. Som er Guillermo Boko og Clickbait. Dette er travronden. Sorbet kommer til å bli mye spilt etter sin årstubi. Nok en gang så er han et holdepunkt i en fagpresse. Bear Victory, mye betrodd. Norske 14 Steinfax settes i topp i V75-3.
Island Life är förstest i V75 7, ett löp som Fire Coogan kommer till att bli favorit. Fem tippar V75 är mega populärt i Sverige. Här har vi kusker och tränare som Petri Salmela, Jörgen Westholm, Björn Tangenhopp Karlsson, Jasmin Ising och Leon Hallén är också inne på nettopp och värdere vem som ni menar är aktuell i V75-runden. Denne finner man fullt ut på rikstoto.no om man inte får med sig allt akkurat nu. Vi kan se att hållepunkterna här är lite forskjellige. Ising har olika hållepunkter från de andra. Westholm prövar sig på Bear Victory, Clickbait, Deep Pockets från Salmela, det samma från Karlsson. I det samma löpet tror expert Hallén på Gilamo Boko. Ja, det är lite olika och det är lite morsomt att se. Som sagt, rikstoto.no är stedet att leta upp denna här på ny för dere som vill värdera hur experterna plockar ut sina fem tippar V75 alltså. Okej, ny runde, nytt program. Detta är rommeprogrammet. Det gäller att hålla tunga rätt i mun. Och som sagt, detta är en av de mest intressanta V75-rundorna genom hela året. 53 döde miljoner kallar du det. Vad lägger du det egentligen i det, Stian, för dem som inte skjønner det? De ska ju fördelas uansett. Så extra pengar i potten och omsättningsmässigt. Jag vet inte, vad är rekorden? 201 miljoner eller nå? 201 miljoner. 10 november 2018, Eskilstuna. Ja, det är väl tufft säkert att klara det, men imorgon är det ju bara att få spilt för allt det går an. Det är bara att få... Imorgon så må han få spilt. Ja, det må spilles. Ja, ja, ja. Sån är det. Vad är det du pleier att si? Ta med naboen. Ja, alla. Alle Eksen, samboen. Nei, det er noen skal få slippe, men de aller fleste må inn. Ja, det er veldig bra. Så langt så har vi solgt Dannero V75 på laglaget til Live-Lørdag V75. Nå selger vi rommet, eller? Nå legger jeg ut rommet her. Ja, men så bra. Da er det bare å jakte sig in på lag Live-Lørdag V75 och begynne å handle for dem som vill være med på moro via oss her i studio. Kan T. Don Fanucci Z være et holdepunkt når det gjelder V75 igjen i morgen? Det er kanskje et derbyhåp for Redén. Jeg synes hesten var strålende i årstebyen. Utrolig fin, rett og slett. Herlig traver. Så det er en riktig favoritt i løpet av ingen banker. Jeg synes El Royal, hest nummer 1, har vært bra, og den vil de selvsagt prøve å lede med hele veien fra dette fine sporet. Nå har ikke jeg sånn der internettet. Du, den der El Royal, er ikke den voldsomt bra i tet? Jo, der kom det. Så den synes jeg skal regnes. Også er jeg litt glad i nummer 6, Digital Download, som også den har et fint spor og var ganske fin ved seieren sist. Så jeg må innrømme at det er noen av løpene til i morgen jeg må jobbe litt hardere med, og den første avdelingen er et av de, men sånn i første øyekast, Don Fanucci sett veldig fint sist, eller Royal er ikke lett å plukke ned fra tet, så det er vel riktige favoritter. Og så har du pratet mye om Robert Berg som en formkusk trener den siste perioden nå. Mannen bak hesten med 7 i det løpet her da. Bjørn Gopp. Ja, han er ikke så verst. Han er ikke det. Jeg merker at det automatisk nesten spiller han på alle bonger, uansett. Jo, men han blir jo overspilt med mange. I går så kjørte han vel blankt på hjemmebanen. Fergestad gjorde han ikke det? Jo, jeg tror det. Ja, han gjorde vel det. Så, nei da, men jevnt over så gjør han det ganske bra. Mm. Ja. Jeg skal i hvert fall ha med den, har fått løp i kroppen og skal gå skoløst, så ja. Du spiller Bjørn Gopp, du? Jeg spiller Bjørn Gopp. Ja, meget bra. V75-2, hvem er det som kommer til å bli mye spilt her igjen? Det er vel Garline, er det ikke det? Sigel Garline fra Sundbergstallen. Ja, når jeg fant frem dette klippet, så var det et fjerde valg. Nå er jeg en favoritt i et jantspilt løp, og jeg synes Sigel Garline var strålende siste gang. Suratseput som vinner, og er langt foran her, men hvis vi ser siste biten inn mot mål, så Sigel Garline går 13-3, 2140 meter. Jeg er helt sikker på at 3100 meter
går Sigel Garland så det griner med den formen nesten her nå. Jeg mener det en clean riktig favoritt i løpet. Toppinnsats sist. Mm. Noe annet å legge til? To Accolade synes jeg kanskje er litt lite spilt. Fin spor. Betyr kanskje ikke så mye over den distansen, men hesten har et veldig bra toppnivå. Bra. Du roper ut om det noen som har noen meninger på, ja, på Twitter fikk, eller sosiale medier. Jeg har fått en melding fra en svenske. Nummer 5, Tangleface. Erik Adelsson på Colgini-hest er visst et kjempepluss, sier han. Og han skulle ta ledningen. Så der, ja. Ja, så der. Får du mye meldinger av svensker? Nei, ikke så mye. Skal ha mer, nei da. Adelsson på Colgini-hest. Hvem vant i derby med? Mm. Eller er jeg helt på bærtur nå? Nei, det stemmer det. Eller var det Hugo Åberg? Det var jo den svarte fine. Nei, jeg husker ikke. Hvis vi har sånn internett, så kan vi jo søke opp etter hvert. Ja, men det er dårlig med sånn internett. Aha, veldig bra. Vi er kommet fram til V75-3. Dubbelcupen final. Det betyr kaldblodshester. Kan legge til at bildene vi ser er litt varminger. Dan Ro, for dere som skal være med i litt spill før V75-en der. Kaldblodshester har vi jo bra kontroll på. En hest vi har megagod kontroll på, det en hest som svenskene kaller for Steinfax. Han var god sist. Han var steingod. Ja, han har dobbelt så mye spilt på seg som hesten han tapte for sist bydin, men han var ekstremt god. Så Steinfax er jo et bankeralternativ, synes ja, imponerende siste runde sist. Vi ser også Belfax, som er en 4%, sitter lederygg, får luke og hopper. Så den nå har formen helt riktig første hest, 14 Steinfax, og så er det uspilte hester da, som må ha fine løp, men får de det, så kan det bli ropt opp. Oddmo din, kanskje ja. Gikk et ok løp bak Trollsolen og på Bjerke sist. Så han har formen. Steinfax med innsatsen fra sist var, det var mektig imponerende. Ranken er vel helt grei i løpet. 7 Oddnodin og 9 Belfax er litt spennende da, siden de er helt uspilte. Jeg snakket med Stian Eilivsen tidligere en uke. Han sier han ser kjempebra ut, Steinfax. Men han tok seg skikkelig ut siste løpet. Han vet ikke hvor mye han har fått hentet seg inn, hvor mye han er på plass igjen. Liksom. Men det får man jo ikke svar for i morgen da. Mm. Men jeg garderer i hvert fall. Jeg skal ta nummer 3, også Brennejerven, som vant i årsdebuten, og en sikkert enda lengre fremme nå med det løpet i kroppen. Nummer 3 skal få bongene til. Mm. Sommersett, vi skal prate V75-4 med Magnus Holdepunkt Bear Victory om litt, men et lite break i gjennomgangen hva gjelder V75-spillet til Romme skal vi ta. På Riks og Direkte så har man de siste dagene, de siste ukene, kan vi egentlig si, fått litt travoppdateringer fra våre vante aktive, som vi pleier å se. Ja, så å si hver dag ellers. Nå tar vi en ny oppdatering landet over. Siden vi ikke har kjørt noen travløp, så må vi jo finne på noe. Og derfor så må vi jo ha en påskehare. Takk skal du ha. Hva tenker dere om koronatiden som har vært så langt? Det har vært en veldig spesiell periode, men vi har valgt å ikke kjøre løp per dag start på grunn av å være solidariske for DNT og fylle råd til helsedirektoratet, sånn at ja, vi skal begrense smitteomfang ja, for alle sammen. Så ellers har vi jo prøvd å vært, eller har vi vært flinke til å oppdatere og informere både hesteier og ansatte på hvordan situasjonen er. Og så har vi ja, fått gjort ting som vi ellers ikke hadde mulighet til å gjøre, i og med at vi har hatt så mye ledighet på kvelden. Så spesielle hverdag, men det er bare vi får muligheten til å komme i gang igjen. Så ser vi, så det blir veldig spennende, ja, for vi har startet mye spennende som kan riktig, riktig. Har det klart? Det er en veldig god treningsperiode nå. Vi får jo en måned ekstra, egentlig, da. Så normalt sett så vil jo det gjøre at vi får en veldig fin tål på hensene. Ja, gjør det. Nå virker det som den er friske og raske, og
Og ja, det ser bra ut, så er vi veldig spesielt spent på det og på treåringen i år, da, som synes slår bra, så som har trent veldig bra, så ja. Hvordan har det blitt med ansatte? Har dere klart å holde alle i jobb i denne tiden? Ja, vi har vært heldige og hatt tålmodige hesteeiere som har valgt å være med denne perioden, og vi har ikke mistet noen hester, og vi har fått lagt inn mye trening, og det har gjort at vi har kunnet beholde ansatte. Jo, men dagene går jo sånn egentlig for det meste helt normalt. Vi trener og staller, og det eneste vi ikke gjør, det er å reise på løp, så det har kanskje blitt litt mer tid til å stelle ekstra mye, og kanskje jeg får gå inn litt tidligere på kvelden, sånn at jeg kan sitte og se på Netflix, noe jeg kanskje ellers ikke gjør så ofte. Så her henger da løpsutstyret klart til bruk. Løpsseler, klargjort løp, ikke rør, står det der, men de henger ganske rolig. Det samme gjelder draktene til mammin. Nei, de er rolige. Det blir lange dager for dem med stelling og fiksing og vasking, men det er trivelig å få tid til hver enkelt hest. Og ja. Iselin og Darius, hva er det dere driver med? Nei. Blir dere enige om hvilke sko som skal være hvor og sånn? Nei. Da ønsker vi dere alle god påske! I disse koronatider så må vi jo både være lærer og barnehagelærer på dagtid, og tillegg til vanlig familiekos. Så da må korkosen og Kringlers Victor ut og trene i kveldssola. Men det er jo fint. Til tross for kjedelige koronatider så har vi jo korkosen vi har trenet. Og nå blir vi ganske rastløs, og vi er veldig glad for å kjøre løp igjen. Vi er trent, og vi er klar. Vegard her. Velkommen til vår stallvirksomhet her på Melhus. Vi skal ha en liten kjapp gjennomgang og så litt om hvordan vi forholder oss til denne covid-19-situasjonen. Så følg med. Her har vi såkalt løpshestene våre som starter regelmessig løp. Her er det ca. 13 hester inni. Stort sett litt eldre hester som går løp. Da. Vi har for det meste unge hester, men vi har noen løpshester. Som venter på å få klasene som begynner å starte løp igjen her i Norge. Ja, i dag er det onsdag 8. april, og som dere ser så har det vært en hektisk dag på stallen. Dagens siste hest er på tredjemølla, en flott toåring etter dotterutheten og lykkeplikka. Som trener ganske fint, den går vel en 45 nå, og han er rute til eventuelt et mønstersløp ute og orker han etter hvert. Da er vi flyttet oss til ungestallen. Her inne står stort sett alle våre toåringer. Stalen rommet ca. 15 stykker, og her har vi ja, veldig mye fine innevid. Her har vi Dotterutet i Jakob, Muscle Hill, her har vi Borkodin, Joke Face, Assets Caviar, Django Riff. Ja, vi er godt forspent med fine unghester fremme her, blant annet med Logio. Så vi ser lyst på fremtiden av norsk transport, bare vi får litt hjelp nå av helsemyndighetene og litt sånne ting, og så får vi håpe at vi oppe går som vanlig igjen etter påske. Det er en veldig kjedelig situasjon vi har satt oss selv i, men det er noe sånn at vi må ta litt alvorlig her, sjukdommen som sprer seg blant folk, men her på stallen så jobber vi som vanlig og følger de daglige rutinene som vi gjør, og så har vi noe begrep har vi kanskje gjort at vi er litt nøyere med passing til henger og litt sånne ting, men stort sett så går det i samme rutinene og prøver så klart å begrense antallet med folk som kommer hit da, men hester og sånn, de slipper litt innpå oss, for det er jo en veldig kjedelig situasjon, og de må få komme litt nærmere dyra når vi er i den situasjonen vi er, men samtidig så er både jeg og mine ansatte og mine hester veldig klar for å ta grep nå når det åpnes igjen, og så hopper vi og kjemper i toppen i de ungdomsløpene som vi jobber på for å være med i, så vi ønsker alle sammen god påske, og så krysser vi fingrene for at vi er oppe og går i Trav-Norge etter påske. God påske! God påske også til Vegard Volden, bulleren i harddrakt, har vi fått sett det før.
Nej, det har jag aldrig sett. Nej, inte heller. Det är något du har jobbat mycket med de sista veckorna, Anette. Pratat med flera aktiva som du har samlat in en uppdatering från. Hur har det? Ja, det är otroligt artigt jobb att ringa folk och snacka med dem, men folk är ju väldigt så nej, det här vill jag inte, jag vill inte snacka och men de ställer upp. De flesta, det är jättebra. Så travsportsvänner land över kan egentligen sända dig en privatmelding på Twitter för att ja, komma med sina tankar om hur det är nu i dessa situationer. Absolut, och så kan jag förklara dem också hur de får sända oss de här videorna för det må, vi får inte ta det på vanliga meldinger men ja. Mm. Meget bra. Fjärde avdelning, vad har vi kommit fram till? Ja. Bear Victory. Bear Victory är en riktig favorit och ett bankeralternativ. Bästa hästen, bästa kusken synes jag och insatsen sist var väldigt bra så den vinner enkelt till slut. Jag är lite osäker på Lovea Fersen, hvis den heter det, häst nummer 3. En finsk häst som har kommit till Katja Melko. Magnus Djuse också, det är en god kusk, bror av Mats som sitter bak favoriten Bear Victory. Katja Melko otroligt duktig tränare. De är klara, de hästen hun starter. Den kommer efter nu har vi fjärde avdelning i och för sig till Danro idag och Ulfsåsen är en god häst. Vi har en stor favorit i fjärde avdelning imorgon också i Bear Victory som lite spänd på häst nummer 3 i löpet men 10 Bear Victory är normalt en häst med en toppvinnmöjlighet. Är det lätt att ha kontroll på de Djusebröderna syns du? Nej. Men de är goda alla samman. Ja, du är flinke. Mats kör favoriten här. Något du vill lägga till Annette? Jag tänker att bankera här är jag då. Ja. Bear Victory. Mm. Ja. Förstår det. Hästen gick väldigt fint till slut sist. Femte avdelning. Jag är inne på att spela 4 Clickbait med ett löp i kroppen. Jag tror han blåser till tät och att han blir där och vinner. Vad säger Hans Tvedt om det? Ja, det kan vara så slik en härlig traver. Men för ett löp bronsdivision med voldsomt goda hästar. Guami Boko och hästen till Björn Goop, de insatsen den har levererat i lång tid har varit extremt bra. Kan inte spela utan den. Var med nummer 10 Chapuis som vann på en tidtid sist på ja, på en imponerende måte. Den nu prøvde jeg å få opp hvordan denne ranken var, da, men det var jo selvfølgelig ikke noe kontakt her akkurat nå. Jeg kan hjelpe deg, Sharpie er 5,8%. Ja, var veldig lite spilt og er jo det enda da. Så den synes jeg skal regnes nummer 9 av det SO. Det er ikke så lett å spille uten den heller, når man ser på de siste innsatsene. Den sa det SO stod for en 10-11%, jeg vet ikke, i hvert fall i går. 16, ja. Må ha litt flyt fra spor 9 på en sprint, men 4, 3, 10, 9. Det er hester som jeg synes skal... Här har vi det. Clickbait är ett andra val faktiskt. Så och det är säkert för att gå upp körer Guillaume i bokom det synes både 10 och 9 är lite spilt hästar. Jag tänker att hvis den i fjärde avdelningen blir för stor så ska jag bänka nummer 3 Guillaume i Boko för det ja, står bra till och visst form. Och det är god. Jag ska akkurat det. Det måste vara på grund av det. Vi har fått ett spørsmål. Vem har Norges största stall? Hampus Söderström lurer på, vet du det? Alltså flest hästar i träning. Säkert det menar. Tänker på då. Vet du det? Det är nog Trond Bullern Andersen som har det, men Tjomsland har ju hästar i Norge och Sverige och har väl tätt upp i samma antal på bägge städer vill jag tro. Men Bullern är den som har flest hästar i träning. Adelsson för Colgini. Vi fick svar och hjälp via Twitter. Det var Jon Olav Haugen som hjälpte oss med den. Joke face. Antal det är självklart. För Colgini. Meget bra. Det var inte den svarte fine. Jag tänkte på Mosaic face, men det var ju joke face självklart. Ja. Gör det ganska okej okay, avvarn eller? Både och. Ja, det ska jag inte uttala, men det, han, har fall, han har väldigt många med lite sån halvdålig aktion efter sig, men samtidigt så han har säkert någon bra. Upset face. Ja, den är inte så värst.
B75-6. En millionær skal ut fra stallen til Redén med flere, holdt jeg på å si. Det er, han har flere i det løpet her. Vet du hvor mange millionærer Redén har på stallen da? Nei. 27. Oi. Ja, det er hyggelig. Ja. Vinner Sorbet, B75-6. En av dagens største favoritter i morgen etter innsatsen sist. Ja, i og med at sporene selvfølgelig er som de er, og det er de jo, så gjør han det. For et inntrykk etter pausen sist, det var voldsomt imponerende. Så i dette løpet så sitter han tidlig i tet, og da vinner han. Han har vel litt spart der også, hvis ikke jeg husker feil. Hetta og det var kanskje noen... Når du går ni, så er det nok ikke veldig mye spart, men... Han var ikke helt, hadde fått match, så hadde nok strekt litt på seg. Det så sånn ut, jeg helt enig i det. Så det er en... Jeg har plunder med å se at han taper. Når Million Dollar Rhyme står i sporet, han gjør Chief Orlando i... Nei, Make the Mark, unnskyld, i Sport 12, så tror jeg han vinner. Banker vi den? Nei, for jeg vil gå imot. Den er så stor. Er det noe Bjørn Goop igjen nå, eller? Ja, Reckless skal med. Den har gått bedre og bedre i år, så den skal med. Og så tar også nummer 11 Make the Mark, som vant i årsdebuten. Så jeg satser på at noe skjer her og strø på mange. Ja, da er det jo interessant spillmessig om Sorbet skulle gå på et fall. Finalen, mitt store objekt for dagen, kommer ut. Har dere noen krydder hva gjelder morgendagens... Jeg skal ha nummer to, Iceland Life, fordi ja, den har vunnet på lang distanse før og satt fast sist. Den er spennende. Det er ute, jeg føler i hvert fall at Kogan, som jeg er ikke noe glad i, det er nesten en sånn tung type. Så, han er jo god, selvfølgelig, men jeg føler det er en favoritt som absolutt må bort. Jeg skal kappe han i morgen. Vinner den. Du kapper den? Ja, vinner han, så vinner ikke jeg noe. Sånn er det. Det er veldig mye gode hester i løpet. Tall Grainfin, Liden er ikke rørt. Synes jeg er rart. Hanne Korpi er ikke den mest spikse kusken jeg vet om, men Tall er vel egentlig et greit spor for han, for da får han ikke gjort så mye ugang tidlig i løpet. En Ural er vel hesten jeg synes står veldig spennende til, og han kommer garantert godt forberedt ut, og vi er vant til å se Ural som en god tetløper, og det kan han være i morgendagens V75-finale også. Two Island Life, som Annette nevner, er også en tidlig hest i løpet. Og det er mitt store objekt, som jeg tror fort jeg kommer til å stå på. To Island Life etter at han sist ble fjerde mot Cyber Lane og Lionel og Co, som han var ute mot på Egersro sist. Mm. Ja, jeg synes han er kjempeinteressant for et fint spor. Hest nummer to i V75-7 og for nye serier, så er det altså rommet i morgen. Vi prater på akkurat nå multijackpotten med over 50 millioner ekstra i sexypotten. Nå har vi vært igjennom 14 løp på underkant eller rundt en time. Det har gått unna. Ja, ha sånn passelig kontroll også. Ja, sånn tålig programmer som flyr alle vei. Vi tar med oss litt vurderinger fra våre svenske venner før vi skal oppsummere det hele herfra. Äntligen är det dags. Romme och multijackpot. 70 miljoner kronor denna påskdag. Högintressant, så det förslår. Och vi laddade. Vi är mycket, mycket laddade. Mm, vad tror du om omgången? Jag tror att det ger bra betalt. Det hoppas jag verkligen. För det ser ut att vara en liten smålurig bana. Eller omgång. Och banan är så bra för det är många höga nummer. Det känns som att upploppet är längre än vad det är. Mm. Inte bara så att ledaren rinner undan, utan får man upp farten, ja, då kan man skrälla bakifrån. Perfekt bana för att jobba in några påskmiljoner helt enkelt. Vi ska ge några spikförslag och några drag i omgången. Och börja den tredje avdelningen. Vad har du hittat, Sandra? Norsk flagga, 14 Steinfax. Hästen har imponerat stort och senast, ja, då gjorde han ju loppet som första häst i tredje spår. 1300 meter från mål och var sån här bit från att vinna. Hästen har verkligen toppform, trivs med Örjan Kihlström i sulken. Och så blir det att man rycker skorna fram och det är ett klart plus. Jag tror att han rundar alla och bara är bäst. Bra att bygga systemet på då? Ja, jag tycker det. För annars är det ganska många man får ta. Och då gillar jag hellre att ta ställning för den jag tror mest på. Peter, V75-4. Spikförslag. Har vi något här? 3 Love Your Fashion. Alltså jag tror jättemycket på den här hästen den här gången.
Den återkommer ju nu efter uppehåll. Den brukar alltid gå som bäst då. Den kommer ut för ny tränare. Då har den också vaknat till när den gjort så tidigare. Och den har gått två ordentliga snabbjobb inför det här. Katja Melko har haft stora framgångar med sina nyförvärv på sistone. Och kapaciteten på Lavia Fersen är hög. Alltså hon visade tidigt i karriären att hon skulle kunna bli något riktigt bra. Hon har stoppats upp av olika skador och så. Men nu låter allting bra. Och jag tror att hon är så bra som när hon kunde vinna det med 20 meters tillägg. Då måste jag ju spika henne i fjärde avdelningen. Tryggt så. Två intressanta bud i spikform. Nu några drag och i V75-ans andra avdelning hittar vi 5 Tangle Face som väl har ganska så lämpliga förutsättningar. Ja, men jag tycker det. Senast var han ute över den korta häcken och det är inte optimalt på honom. Han kämpade verkligen på i tredje spår och hade lite strul men gick i mål på en fin tid. Och fått upp farten i benen och så bra läge bakom bilen. Man brukar säga det när det är lång distans. Då är det positionsvinnare att ta ledningen. Jag tror att Erik Adelsson kan hitta dit med 5 Tangle Face. Och då är han vass. Han gillar ju längre distanser. Peter, V75-ans sjätte avdelning. Det är riktigt fina hästar som gör upp här. Men vi lyfter fram den från ett tufft utgångsläge, nämligen 12 Make the Mark. Är det bara oddshöjande? Ja, inte bara. Det behöver ju stämma lite naturligtvis. Men han såg så fin ut i comebacken senast. Nu tar man ju av alla 4 skorna på honom. Och jag tror att Sorbet inte kommer till ledningen, utan Elian Webb kommer förbi. Och då har ju Sorbet också positionsproblem. Och Make It Mark vann ju det här loppet förra året. Mm. Då lät inte rapporterna lika bra som de gör den här gången. Han vann till och med galopp och slog Sorbet. Mm. Jag tror att han kommer stå för en fantastisk prestation och förhoppningsvis så räcker det hela vägen fram. Jag blir inte dugg förvånad i alla fall. Jag pratade med Ulf efter det senaste loppet och han lös verkligen. Han satt ju bara flinare på upploppet. Ja. Det var ett otroligt intryck. Ja, jag håller tummarna. Jag tror på Make the Mark. Peter, är du laddad för påskmiljoner? Ja, det är det vi har väntat på i flera månader känns det som. Vi har verkligen byggt mot den här multijackpotten och vilka hästar också. Det pekar mot 70 miljoner och det enda vi kan säga från och med nu är stort lycka till. Och tusen tack. Det trenger vi och inte minst tack för värderingarna. Vi fick någon hållepunkt bland annat från Sandra Mortensson som hon väl heter nu. Steinfax var hennes banker i V75-3. Ja, till att förstå det till insatsen sist. Absolut. Svar på dagens quiz ska vi ta med oss för vi uppsummerar de 2 V75-runderna härifrån. Løpet var Titanics æresløp fra 2016, og hesten som vant var King Royal, godt understøttet av landsjampion Erik Høytoft. Så angriper nummer 10 Ridolini Park. Nummer 1 King Royal har fortsatt grepet. Høytoft har styrt fra første stund, og han holder unna med nummer 1 King Royal. Og vi har fått et lass med svar, og de aller fleste har svart nettopp King Royal. Men Nils Jakob Gustavsen er dagens vinner av quizzen. Han trekkes ut og får med det en lue. En lue, ja. Nå skulle jeg si et krus, men det var en lue. Ja. Hvordan er det med de krusene? Er de knust alle sammen, holdt jeg på å si? De som er resterende. Gitt bort alle, eller? Ja. Jo, jeg tror de fleste er borte. King Royal, du tok den, eller? Husker du hva han vant i Todds? Och det var mye. Han var lite spilt. Jag tror jag röjk så det sang den runden där. Nu kommer jag inte in där. Så jag får inte checka det sån en gång. Okej, hur långt har vi kommit? Vi har kommit till att uppsummera lite. Ja. Vi kan börja med det som sker idag. Dannero. Vad kan börja med dig Anette? Vad føler du är det viktigaste som du tänker när du ska sätta upp dina system nå? Nej, alltså jag måste indrömma att jag har inte bestämt mig helt för banker en gång så. Det är väldigt skummelt att si noe sikkert, och så kan jag börja vingle. Man kan inte stole på mig när det gäller spill. Är du som vingler, Peter? Ja. Jag blir ju påverkad av dokker, och så hör jag på svenskan, och så får jag en textmelding och en idé. Altså, det, nej. Är du som på allt annat eller så? Ingenting annat. Kun spill. Men det är extra spännande. Du ska lage dig mat, middag liksom, på butikken och handle. Nej, det går bra. Da vingler ikke så mye. Du går rett til de ferdige pannekakene. Ja. Stian? Nej, vi har det väl hvordan man tänker. 9 Syos i första synes jeg spillbar. 1-4-11 trio stole på i V75-2.
Garderer tredje avdeling, 6 og 14 settes i topp. Banker 1 Ulfsåsen i fjerde avdeling. Skal ha vekk 2 Ring of Fire på grunn av hesten har vært entømt og ikke sett som best ut, selv om hesten har gått gode løp og har gode resultater, så har de ikke vært fornøyd med den, og det er nok også grunnen til hesten er lite startet. Plutselig så kommer den ut og funker, men jeg spekulerer i at den ikke gjør det. For de billige bongene så er 3 og 8 hestene i femte avdeling, men prøver å gardere litt her. Sjette avdeling, 13 Nordlandskott, er et svært spennende spill denne V75-runden, synes jeg. Her er det enten den, eller svært mange i et vidåpent løp bak Nordlandskott for min del. Også synes jeg 9 Empire Garbo er en spennende hest i finalen. 9, 6, 2, 1 er ranken min i V75-7. Så vi kan... Nordlandskott i sjette, Syås i første er de morsomme hestene å spille. Perfekt. Det var Danne Ro i dag, som altså har innlevering 15.00. Og så multijackpotten i morgen, som jeg skal få, og jeg skal gå hele veien hjem og synge Lasse Berghagen når vi har prikket 7 rette. Svensk topp her. Hvem er Lasse Berghagen? Nei, nå tuller du. Er det en, jeg kan ha en Christer Sjøgren og sånn, ja. Ja, så der, ja. En kveld i juni, søk opp den. Ja. Hva er det viktigste i morgen? Hva er det beste drag i morgen? Dette her skal jo jeg... Jeg er jo sånn alenefant i påska, så jeg bruker påskaften til å studere program. Ja. Så de beste dragene... Jeg synes slik spillet står nå, da 9 ADS og 10 Chapuy i femte avdeling, synes jeg er lite spilt. Og så må jeg si at jeg sliter med å se Sorbet tape. Det er jo i og for seg ikke noe revolusjonerende. I morgen er det jo om å gjøre å komme til mål. Jeg må si 10 Sigel Garline i V75-2. Det er en hest jeg har veldig god tro på. I V75-2. Tør du å spå omsetningen i morgen? Nei, men den blir godt over 170 millioner. Mm. Og dette er jo alltid den norske renken, bare så vi har skrevet under på det. Omsetningen per nå tror jeg finnes rundt 10 millioner i Sverige. Ja, 10 millioner, 400 000. Og det er fortsatt 24 timer og vel så det å spille på. Hva kommer du til å lire på i morgen, Anette? Nei, jeg har jo 2 bankere her, hvis jeg holder meg til det da. I fjerde avdeling Beer Factory, og nummer 3 i femte avdelingen Gulli Moboko, tenker jeg. Ja. Så skal jeg strø på masse her. Så, ja, sånn som jeg sa, Brenne Jerven som vant i Årstebyen og er nok enda lengre fremme. Og spennende også i andre avdeling med den her Tangleface med Adelsson der på Colgini-hest. Kanskje det svenske tipset er lurt. Ja, så der. Mm. Ikke dumt. Bra, da kan vi avslutte herfra. Vi kommer til å følge løpene sammen med deg og ATG de neste timene fra til Danne Ro. Stian, klar du? Nei. Ja. Laddad. Ja, men det er bra. Mer vurderinger til det som skal skje på rommet i morgen får man for eksempel i kveld da, på Rikstoto Direkte via Vass eller Kass og annet tipsprogram. Rikstoto.no kan man lese seg opp enda mer. Og med det så takker vi for røret som det ble i dag, og ønsker dere alle lykke til både i dag og i morgen.